kjapp liten krympeplastning I dag her nede I Fredrikstad. Nå begynner det å ringe telefonen, for nå skjer det litt greie på en båt vi driver og importerer fra utlandet. Så da tror jeg det gjelder å komme seg tilbake til Oslo før trafikken, og så ta tak I det. Og så egentlig, mens vi på tema med å hente båt fra utlandet, dette noe av det vi får utrolig mye spørsmål om hvert eneste år. Kan vi ikke ta oss og prate litt om det? Fordi nesten uketlig så får vi henvendelse fra nordmenn som ønsker å kjøpe båt I utlandet. Det klart det frister. Akkurat nå ligger det bare drøyt 4000 båter for salg på Finn, og hvis vi sorterer ut for det som nytt og skrot, så snakker vi egentlig bare om cirka 600 båter å velge. Kanskje har du fått den storyen fra naboen om hvor enormt mye han sparte ved å bruke importere båten sin en gang for mye, eller du bare lei av å søke etter noe du aldri finner. Vel, da skal du fortsette å se her. Lønner det seg egentlig å handle båt I utlandet lenger? Hva farene, og hvordan går man fram? For ikke snakke om, hva koster egentlig den frakten igjen? Ok, la oss se på mulighetene her. Vi vet at utvalg og prisnivå hovedmotivasjonen, men hvilke kostnader det egentlig som tilkommer, og hvor finner vi dette utvalget? For å starte med kostnader. Det tilkommer 25% moms på båten ved import. Vi vil gjerne gjøre en survey, hvilket avhengig av båten koster si 30 000 til 50 000. Jeg kommer tilbake til survey. Alle kostnader tilknyttet frakten, være seg lastebil, lasteskip, betaling av seilcrew eller annet, også momspliktig, så 25% på toppen av dette også. Det mange markedsplasser, men vi anbefaler gjerne disse to. Yachtworld og The Yacht Market. Her finner du majoriteten av båter til salg, så alle listet av diverse meglere. Men pass på litt her, det mange aktører, ofte en del falske annonser. Her ser vi for eksempel en Princess som listet 4-5 ganger, både av forskjellig representant og til forskjellig pris. Det flere viktige ting å se til når du scroller her inne. Si at du har funnet båten du ønsker deg, du vet hvilken årsmodell, utstyrsnivå og så videre. Ettersom du skal importere den til Norge, vil du nødig betale moms på en båt du allerede har betalt moms på. Ergo det all hovedsak båtene som har VAT-status not paid som aktuelle for deg. Videre så vil du helst finne en central agent. Det mannen som ansatt av selgeren for å få solgt båten. Og hvis du kommer direkte til han, så vil du også kutte ut alle mellommenn som forsøker å dyppe sugerøret sitt ned I transaksjonen. Dessverre så kan ikke du som privatperson få denne informasjonen, men via oss som profesjonell part, så kan vi finne ut av det. Ok, båten funnet. Central agent funnet. VAT status not paid, og alt skulle egentlig legge til rett for kjøpet. Hva nå? Herfra ut vil jeg egentlig anbefale deg å ta kontakt med en megler. Ikke megleren som har båten for salg, men en megler som kan representere deg ved kjøpet. Hvis du som nordmenn flest, så vil du antagelig ikke lytte på det uansett, så la oss se hva som skjer. Dokumentasjon. Det svært viktig at dokumentasjon foreligger, medfølger salget og I henhold til kravene satt av skipsregisteret I Norge. Dersom du ikke gjør det, og du må jobbe med dette etter ditt, så kan verste konsekvens være at du ikke engang får importert båten. Du klar for å legge inn bud på båten, men du bør ha med noen forbehold. Dette vil jo være veldig individuelt fra båt til båt, men en hovedregel gjelder på omtrent alle dealer, og det at du bør ha forbehold om survey. De fleste internasjonale kjøpekontrakter åpner for at kjøper for egen regning kan gjennomføre en såkalt non-destructive survey. Enkelt fortalt betyr det at du som kjøper hyrer en besiktigelsesmann til å gå over båten, prøvekjøre den, se etter feil og mangler og til slutt utarbeide en tilstandsrapport. Rapporten vil så legges frem for selger, og avhengig av funnet I rapporten vil dealen videre være gjenstand for enten utbedring, prisreduksjon eller at du rett og slett sier fra deg båten. En survey koster litt, men det en billig forsikring mot å kjøpe katta I sekken. Bud gitt, akseptert, survey gjennomført, og nå gjenstår bare frakten til Norge. Her vil naturlig størrelsen på båten og hvor den befinner seg bestemme hvilke fraktalternativer man har. Alternativene gjerne fraktskip, lastebil, frakt for egen kjøl, eller en kombinasjon av de tre. I fjor vinter tok vi en 45-fots flybridge fra Montenegro til Vestlandet. Den gikk sjøveien fra Tivat I Montenegro til Split I Kroatia. I Split ble den løftet opp på lastebil og gikk videre til Danmark før vi heiden på sjøen og et norsk mannskap gikk siste biten I Norge for egen kjøl. Det var vesentlig billigere å starte lastebilfrakten innenfor EU. Selvsagt veldig mye organisering, men rimeligste og mest skånsomme løsning vi fant da midt under pandemien.
Så hva synes du? Virker det greit? Litt tricky, ja? Ja da, det det. Ta kontakt med oss da hvis du trenger hjelp. Vi har gode samarbeidspartnere i alle ledd, og vi vet hva som funker og hva som ikke funker. Hvis du eventuelt skulle prøve på egen hånd, men brukte info fra denne videoen som inspirasjon, så hadde vi satt pris på om du ville legge inn en like og følge kanalen, sånn at du kan få med deg alt som skjer videre. Takk!